Oslo Blinis studio, du snakker med Sissel. Ja, er jeg kommet til solstudioet? De har, ja. Dere driver med sånn spraying? Ja. Ok, dette er Nina Bergseng som ringer her. Ja. Og jeg har prøvd en gang før sånn spraying for å bli brun over hele kroppen. Ja. Og det har dere også, har dere ikke det? Jo. Og da er det en maskin som sprayer, eller? Ja, det er maskin, ja. Det er sånn soldusj. Soldusj. Ja. For jeg har prøvd det en gang før, og da fikk jeg noen sånne hvite flekker og sånn. Åh? For det, altså jeg har, for å si det rett ut, så har jeg har veldig store bryster. Ja. Og fikk jo da hvite flekker da under de brystene da. Altså, de går jo ganske langt ned, og da under der så ble det jo da hvitt. Ja. Og da er spørsmålet hvordan, om eventuelt, er det noe man kan bruke for å holde dem oppe, eller? Nei, jeg vet ikke om du kan teipe eventuelt det. Jeg har også ganske stor rumpe da. Jaha. Og da har det også vært bak der at jeg har fått hvite flekker bak når ja. Den siger ned. Ja, men det er vanlig det, at du får sånne streker under rumpa. Kan jeg da for eksempel stå på armene? At jeg står opp ned? Nei, det tror jeg ikke går. Da får du jo ikke riktig dusjen for ansiktet og sånn, så det tror jeg blir vanskelig å la seg gjøre. Men, det er ikke mulig å bli hengt opp ned? Nei, det er det ikke. Ok, men er det kanskje bedre om jeg tar med meg noen kamerater da, som eventuelt kan være med å holde ting oppe? Nei, det er et lite dusjkabinett hvor det er plass til bare ett menneske inne. Ja, men det er en som står foran og holder brystene, og så er to som står bak og holder ræva. Nei, men da får du ikke noe spray på deg da. Da er det de som blir brune da. Da foretrekker jeg å bli hengt opp ned. Ja. Da har vi en deal på det, men da eventuelt får jeg ringe tilbake når jeg tenker meg om. Ja, gjør det du. Ja. Ha det. Ha det.